Det skrives jo uhorvelig mye krim i Norge, men ganske sjeldnere skrives det historiske romaner. Jeg tror noe av grunnen til det er at det å lage en historisk roman, du kan si at i Sveides tid er jo skrevet håndverksmessig på samme måte som en thriller eller et eller annet sånt. Den bygger altså opp spenning, utløser spenning, driver handlingen videre hele tiden. Og kanskje spesielt dette her med at boka åpner med at hovedpersonen da drukner. Det er jo på en måte en tikkende bombe gjennom hele handlingen. Men det som i tillegg må være til stede i en historisk roman, er jo naturligvis et miljø, et historisk riktig miljø. Det er jo ikke noe problem å lese seg til når de ulike slagene fanns sted, hva de ulike kongene hette, og så videre og så videre. Men det å skape et troverdig miljø 800 år tilbake i tid, det krever en masse små detaljer. Ikke bare liksom hvordan folk, hva slags mat de spiste, eller hvordan de lyste opp husene sine, hva slags klær de gikk i, hvordan pengene så ut, altså, masse sånne ting, men også hva var forholdet mellom kjønnene, for eksempel? Hvordan var barns stilling? Hvilke kår hadde kjærligheten? Og sånne ting. Og mitt utgangspunkt der har vært at mennesket er relativt uforandelig. Jeg tror at menneskene på 1200-tallet, dette var en gjennombruddsperiode for kristendommen i Norge. Og kristendommen den gangen var veldig håndgripelig, den var veldig konkret. Og det som stod i Bibelen ble tatt mer eller mindre bokstavlig. Men likevel tror jeg at det menneskene lengtet etter den gangen, kjærlighet, det å bli akseptert, det å bli sett, det å føle seg trygg, Det er uforandelig. Det er på en måte noe av det samme den gangen som det er nå. Og det er jo egentlig en trøst da, og en forbindelseslinje. Sånn at man kan på en måte skape ekte mennesker som ikke er noen rare romvesener som tenker helt annerledes enn oss, men som i mangt og meget har de samme trekk som menneskene har i dag. Det er jo en meget kommersiell bransje, denne bokbransjen også, du skal ikke veldig langt inn i den for å oppdage det, og de elsker serier. Så denne I Sverdets tid, det nå blitt da til en serie, og bok nummer to var jeg vel egentlig ferdig med da jeg kom til forlaget, med bok nummer en, i det at jeg hadde et manus på 700-800 sider, og siden jeg ikke heter Ken Follett, så var det ingen som var villig til å utgi 700-800 sider fra en debutant. Så den boka ble delt i to. Og den første ser vi her, den heter altså I Sveides tid, og den andre heter I Sveides tid, Kongedrapene. Og den kommer i oktober i år. Og det da en direkte fortsettelse av denne boka. Og jeg har gjort et bittelite eksperiment, vil jeg nesten si. I og med at dette først ble skrevet som en bok, så har jeg laget da en såkalt sirkelkomposisjon. Og det betyr at denne boka her, den begynner med slutten. Den begynner med en scene hvor hovedpersonen muligens dør, drukner. De er jo da, de gjemmer seg ombord på en skute, for de må rømme fra Norge, og så blir de oppdaget. Og Sigurd, han syk, for han stukket. Han har vært i kamp, så han så ganske hardt såret. Og så skjer det da at de skal kaste disse her over bord. Sigurd og Digre. Men de gjør det ved at de sleper dem etter båten, en slags form for kjølhaling. Altså. Sigurd skjønte hva de skulle lenge før de bar ham til rekka og kastet ham i vannet. Det kalde vannet stakk som metall. Med ett var alle sanser vekket og musklene spent. Han holdt hodet over vannet med vannete tak. Men hvorfor kjempe mot døden? Hvem ville gråte om han forsvant i havet? Hva var det å leve for etter det som hadde hendt? Det var bare å la seg synke. La det mørke havet drukne sorgen. Men Sigurd kjente den dyriske dødsangsten fylle kroppen med krefter. Han ville kjempe for livet, denne gangen også. Det rykket til. Lina var løpt ut. Det smertet i anklene der tauet gnagde seg inn. Sigurd drev i kjølvannet, med hodet vendt bort fra skipet. På toppen av de lange dønningene snudde han seg og så bakover. Det var slik han fikk se at enda en kropp
ble veltet over rekka. Digre, den store stabeisen som aldri hadde lært seg å svømme. Det var vanskelig å komme seg opp på siden av han, slepte baklengs. Sigurd fikk likevel et godt grep i skjegget og løftet hodet opp av vannet. Digre kavet fånyttes med armene og forsvant under igjen. Enda en gang klarte Sigurd å hale det store hodet over vann. Denne gangen så Digre på ham. Han smilte. Sjøfolkene sto ved rekka, flyte og pekte. Sigurd kunne se den høye mannen i skinnfrakken. Det kapteinen. Han raget over alle de andre. Det var ikke kaldt lenger nå. Sigurd kjente bare en matt kraftløshet. Han trakk Digres hode opp på brystet. Den store kroppen fløt merkelig lett i det mørke vannet. Den første gangen under kom de seg opp igjen, og han trakk luft i hivende, desperate drag. Den høyre armen var som låst rundt hodet på Digre, men Sigurd kunne ikke høre om han pustet. Han må bare holde litt annerledes. Den andre gangen de forsvant under, så han ansikter, kjente ansiktet der lyset brøt igjennom. Det var ikke langt opp. Varmen bredte seg i kroppen. Han var rolig, nærmest lettet over sin skjebne. Sigurd ville vinke til skikkelsene over seg, men klarte ikke å løfte armene. Det smertet i beina da tauet strammet igjen. Det var en god smerte. En siste følelse av å leve. Fortsatt holdt han tak i Digre. Den store kroppen varmet ham. Han knuget Digres hode og kjente hvordan amuletten presset mot brystet. Det den eneste tingen han har fra sin mor, da en ravamulett. Hvis han hadde klart det, ville han gjerne ha sett den en siste gang. Latt fingrene gli over det glatte, gule ravsmykket. Det var her den kom fra, i dypet av Østersjøen, ville amuletten fortsette sitt evige liv, men mens hans korte raskt ebbet ut. Sigurd kjente en ny smerte rundt anklene. Så forsvant lyset i gnistregn av sølv og svart. Det er slik døden ser ut, tenkte Sigurd, og nå den kommet for å hente meg.